har kanskje høyere forbrenning enn hva du skulle tro. På lik linje med tennis og kajakpadling. Mett angir graden av forbrenning ved hvile. Golf har 4,8 ganger høyere forbrenning sammenlignet med hvile. Og 2 ganger høyere sammenlignet når du går rolig. Forbrenning er viktig for å kunne holde energibalansen. Vi blir stadig tyngre, og et av de viktigste målene for oss, det er midjemålet, som sier noe om hvor mye fett du har i kroppen. For en mann så skal midjemålet være mindre enn 102 cm, og hos en kvinne 80 cm. En finsk studie på middelaldrende menn som spilte golf 2 ganger per uke, 18 hullsrunder i 5 måneder, reduserte sitt midjemål med 2 cm.